Ingrid Rylland, 2-2 i dag mot Røa. Hvordan oppsummerer du? For dårlig. Kommer oss litt i andre, men det spiller ingen rolle hvis ikke vi våkner. Vi må bruke en omgang på å våkne. Det er samme tralten som resten av sesongen. Så det, altså, det er på en måte innfunnet å si at vi ikke er med i toppen. Og vi har ikke prestert godt nok, og det er liksom bare sånn det er. Men jeg synes det er likevel ekstra, eller det er liksom samme greiene om og om igjen. Så det synes jeg er ganske skuffende i dag, jeg må si. Ja, for dere presser jo på, men det er Røa som skårer først. Det er så det er. Det er liksom, skal ikke, motstanderen skal ikke ha mange sjanser, men vi får ingenting gratis denne sesongen. Det er motbakke hele veien, og vi på en måte leverer ikke godt nok og kommer ikke ut av situasjonene med ball, og det er ikke nok presisjon, og ja, det er liksom samme tralten da. Det er liksom, når det er tre kamper igjen i sesongen, og det har vært samme tralten hele sesongen, så kjenner jeg nå at, ja, at det er ikke godt nok, men utrolig skuffende, og mange som arbeider rundt laget for at vi skal, ja, prestere så godt som mulig, og så gjør vi ikke det da. Og så er det, ja, det er vanskelig å sette ord på hva som ikke er godt nok til liksom bare ikke godt nok. Og da, ja, det er vanskelig å si hva det er. Nei, for det var nemlig mitt neste spørsmål. Hvorfor er det liksom ikke godt nok? Som du sier, dette skjer nesten gang på gang nå de siste kampene. Er det dere spillerne? Er det Hode? Er det Thomas? Eller hvor ligger problemet? Jeg vet ikke helt. Vi har liksom, denne uken har vi snakket sammen med spillerne og ble enige om at vi skulle alle gå i seg selv og levere kvalitet på trening. Og denne uken har vi hatt sinnssykt bra trykk og kvalitet på trening, og derav antagelig litt høyere forventninger inn mot dagens kamp. Altså det øktene denne uken har vært rett og slett knallgode. Vi på en måte, ja, tatt tak og levert det det skulle, så avslutter vi uken med denne prestasjonen her, og det, ja, antagelig gjør det bare mer skuffende, men hva det er, hvor skoen trykker, vet ikke. Dere gikk høyt ut i starten av sesongen om og sa at dere skulle ta gull. Nå ser vi hvor dere ligger på tabellen. Nå har dere mistet tre spisser, skjønte jeg, i løpet av sesongen. Nå er både Brockmann ute, og corner er med skade, kommer kanskje tilbake. I tillegg har du en til som er ute. Gjør det noe med spillestil og med laget? Det er klart at det blir litt endringer og sånt, men når noen er ute, så er det andre som må stå frem og ta ansvar. Og jeg føler, som sagt, treningsuken har vært helt den beste på veldig, veldig lenge. Så sånn sett så er det ingenting som tilsier at vi ikke skulle levere i dagens kamp likevel, og ja. Så jeg vet ikke hva det er som skjer. Det bare ikke funker seg. Jeg møter Røa i cupen også nå i november. Hva må dere gjøre da for å slå til? Nei, det, altså, de ligger jo i en 3-3 på midten og oppe, sånn at klarer vi å komme ut av situasjonen og forvending med tempo, så det bør absolutt være mulig å score flere mål på de. Men det er den presisjonen og den klokskapen og den dyktigheten som må sitte i valgene og utførelsen da. Så er det sesongen, dere har par kamper igjen av den også. Hvordan skal dere redde den sesongen? Nei, akkurat nå synes jeg det er ganske tungt, og hadde vi vunnet i dag, så hadde vi på en måte og kunne liksom, hadde vært med i medaljen, fordi at medaljekampen for at de andre, det er jevnt og i toppen også. Men sånn som det er nå, så fortjener vi det ikke, og ja, vi er der vi er, og vi taper mot absolutt bunnlagene, og ja, da må vi se oss i speil, og så må vi ta det derfra, og det er klart at vi har jo nesten prestert bedre mot de gode lagene enn mot de dårlige lagene i år, så vi har Arvesnes og Rosenborg igjen, så det er jo ikke noe annet enn å heve hodet og prøve å gjøre noe med det, men ja, det blir bra med en fridag, og så får vi kjøre på igjen. Ja, nå håper vi dere lykkes med det, lykke til. Ja, takk for det.